Velkommen til sending fra Evangeliesenteret. I dette programmet så snakker jeg med mennesker som har fått et bedre liv og lever et bedre liv. Vi er veldig glad i Evangeliesenteret for at vi har et tilbud til de som går på LAR-medisin, legemiddelassistert rehabilitering. Noen opplever at det blir vanskelig, nesten på nivå med å gå med rusproblemer generelt. Så derfor så har Evangeliesenteret tro for ikke bare å fase folk ut av narkotika, men også medisiner som skal erstatte dette når folk vil være motivert for det. I dag så skal jeg få besøk, og jeg skal snakke med både bestyrer og hans nestleder. Bestyrer er Fredrik Myrvin, og hans nestleder er Sven Roar Simensen. Og i pandemiåret 2020 så er det et av våre steder som har hatt et veldig høyt belegg. Det har vært veldig mange inne. Du får også en andakt denne gang av Fredrik Myrvin. Du får sang, og du får også et vitnesbyrd underveis. Nå har jo både Fredrik og Sven Roar sterke vitnesbyrd selv også, som vi kanskje kommer inn på også i dag. Men du skal få en sang først, og så skal du få Fredrik sin andakt etterpå. It's who I am.
Ja, hei sånn. Jeg heter Fredrik Lering Myrvin, og jeg er bestyrer på Evangeliesenteret Brubakken. Så jeg er her i dag for å prøve å gi noen oppmuntrende ord. Og jeg tenker på midt i en vanskelig tid som vi er nå, så tenker jeg på oss som er kristne. Det er mange kristne som sitter alene og trenger noen oppmuntrende ord. Så jeg har kommet frem til tre skriftsteder som jeg har tenkt å dele med dere i dag. Så jeg håper at det kan være til velsignelse for deg som hører på. Og jeg tenker at det er så viktig da, og jeg takker Gud for det som skjer på Evangeliesenteret hver dag her i dette studio. Og der er de så frimodige, og de deler ut av Guds ord. Guds ord som har kraft til å frelse våre sjeler, og har kraft til å ta bort frykt og mismot. Så Gud velsigner det arbeidet de står i her sånn. Så nå er det jo min tur da, jeg som daglig jobber på Brubakken Evangeliesenter. Jeg har masse samlinger der, men jeg kjenner at det er litt uvant for meg å stå foran kamera i dag. Men jeg skal prøve også å dele de ordene som jeg fikk når jeg ble spurt om å få ha en liten andakt i dag. Så jeg håper det kan være til velsignelse og håp og trøst for deg. Og det står jo det at, for jeg tenker på det, på Guds ord da, som er virksomt i oss som tror, og som har kraft til å frelse våre sjeler. Og jeg tenkte på det i dag, at det er så viktig da, at vi blir fylt av ånden daglig, og helst hele tiden. Og at vi ikke blir så opptatt av omgivelser og hvordan det stormer i denne verden. Så jeg skal prøve også å dele noen bibelvers her, og så husk på det at det er her vi har håpet vårt, og her vi har løftene våre. For det står i Romerbrevet kapittel 15, vers 4, for alt det som før ble skrevet til vår lærdom, for at vi skal ha håp ved den tålmodighet og trøst som skriftene gir. Halleluja. De siste dagene nå, så det er vel litt ferskt det jeg skal dele. Jeg merker at Gud har utfordret meg litt den siste tiden til å både tale, at jeg måtte tale litt om både homofili og kanskje ta noen standpunkter der. Og nå skal jeg snakke litt om endetiden nå. Og det er jo sånn at vi lever jo i de siste tider, og de siste tider er jo faktisk at etter at Jesus er død, og da lever vi i nådens tidsalder. Og for oss som har blitt frelst, så har vi tatt imot den nåden, tatt imot de himmelske kreftene, og kan ha kraft og styrke til å stå i alle ting i denne verden her. Og det står til og med det at vi skal få lov å le mot de kommende tider. Og de kommende tider, det er jo faktisk når vi skal like hjem til himmelen. Og også det at vi stadig blir fylt av ånden. Jeg skal dele litt fra Lukas evangelium kapittel 21. Først så snakker Jesus om da at Jesus forutsier tempelets ødeleggelse. Og så er det snakk om tidens tegn og denne tids avslutning. Så spurte de ham og sa, «Mester, når skal så dette skje, og hva skal tegnene være på at dette skal skje?» Han sa, «Vokt dere, så dere ikke blir forført, for mange skal komme i mitt navn og si at jeg er han, og tiden er kommet nær. Derfor skal dere ikke følge etter dem.» Men når dere hører om kriger og opprør, så bli ikke forskrekket. For alt dette må skje først, men avslutningen kommer ikke med det samme. Så sa han til dem, folkeslag skal reise seg mot folkeslag, og rike mot rike. Det skal bli store jordskjelv og på forskjellige steder, og hungersnød og pest. Og det skal gis fryktelige syn og store tegn fra himmelen. Men før alt dette skjer, skal de legge hånd på dere og forfølge dere og overgi dere til synagoger og fengsler.
Dere skal bli ført fram for konger og landshøvdinger for mitt navns skyld. Men det skal bli en anledning for dere til å avlegge et vitnesbyrd. Amen. Derfor skal dere legge det på hjertet at dere ikke på forhånd skal tenke på hva dere skal svare. For jeg skal gi dere ord og visdom som ingen av motstanderne deres skal være i stand til å motsi eller stå imot. Dere skal til og med bli angitt av foreldre og søsken, av slektninger og venner. De skal drepe noen av dere, og når dere skal bli hatet av alle for mitt navns skyld. Men ikke et hår på deres hode skal gå tapt. Ved utholdenhet skal dere redde deres sjel. Halleluja. Så ved utholdenhet i ting som vi står i, så skal vår sjel bli reddet. Halleluja. Og jeg tenker at det er mye som har skjedd de siste 20-30 årene, når vi ser på nyhetene på TV-en. Verden har blitt hard og blitt vanskelig. Men det er faktisk noe som, og det er jo ikke noen gode nyheter, men Bibelen taler selvfølgelig også om det som skal komme. Og det er så viktig at vi ikke bare ser på disse tegna og blir opptatt av det. Nei, har du blitt oppreist med Gud, så skal du søke det som ligger der oppe, da. Og jeg synes det står så fint her videre i samme kapittel, Lukas 21, vers 20, et eller annet. Det skal være tegn i solen, i månen og i stjernene. På jorden skal folkeslagene gripes av angst og rådvillhet når havet og bølgene bruser. Mennesker skal bli maktesløse av frykt og gru for alt det som skal komme over jorden. For himlenes krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i en sky med kraft og stor herlighet. Når alt dette begynner å skje, se da opp og løft deres hode, for deres forløsning nærmer seg. Halleluja. Og det synes jeg er en god forkynnelse. Når man tar imot Jesus, så Bibelen snakker om at vi ikke skal frykte. Og jeg tenker at jeg har en hilsen til deg som er hyrde, eller pastor, eller evangelist. Stå på og bring de gode nyhetene, og vær rede i tide og utide, og bring håp. Håp om frelse. Både til de som er frelst ved Guds ord, for vi blir alle født ved Guds ord, som består til evig tid. Og denne jorda, den skal faktisk forgå, men vi skal leve i en evighet med ham. Så det er gode nyheter. Amen. Evangeliesenteret hjelper rusavhengige tilbake til samfunnet. Stiftelsen Evangeliesenteret har i over 35 år hjulpet flere tusen rusavhengige til et nytt og rusfritt liv. For å lykkes tilbyr vi en helhetlig behandling, fra å hente dem inn fra gata, sende dem til avrusning, motivere dem for rehabilitering og forberede dem til å komme tilbake til samfunnet som fullverdige samfunnsborgere. Dette kan for noen ta flere år. Det starter gjerne ved de 11 kontaktsentrene rundt omkring i landet, et lavterskeltilbud for rusavhengige og hjemløse, hvor de får hjelp til umiddelbare behov og motiveres til å ta imot hjelp til varig forandring. Så sendes de til Evangeliesenterets hovedinntak i Porsgrunn. Her gjøres helsesjekk og opprettes kontakt med offentlige hjelpeinstanser, og her legges de første planene for et nytt liv. Etter flere år i rus trenger noen å være et sted hvor det er lite og oversiktlig. De tilbys plass på et av motivasjonssentrene, før de eventuelt sendes til ordinær rehabilitering. Andre må trappes ned på sine LAR-medikamenter før ordinær rehabilitering. I rehabiliteringen legges derfor stor vekt på å etablere et helt nytt liv, med endring av tankemønster, vaner, omgangskrets, innhold og mål for livet. Dette skjer ved motivasjonssamlinger, arbeidstrening, sosial trening og etablering av nettverk og fritidsinteresser. Alt i samarbeid med profesjonelle saksbehandlere som har tett kontakt med NAV under hele rehabiliteringen.
Det er to rehabiliteringssenter, Østerbo i Halden og Varna i Våler kommune. Sistnevnte tilbyr soning etter paragraf 12. Tre skoler forbereder rusavhengige på å komme tilbake til samfunnet. Stikkord er dannelse og utdannelse. Helgeland Folkehøyskole passer unge rusavhengige med sitt heftige aktivitetstilbud. Evangeliesenterets bibelskole passer voksne rusavhengige og kan vise til overbevisende resultater. Østerbo videregående skole sørger for utdannelse til jobb og inntekter. Evangeliesenteret legger vekt på å etablere kontakter og aktiviteter i lokalmiljøet, slik at rehabiliterte kan ha gode relasjoner og noe å leve for, også når de er tilbake i lokalsamfunnet. For ytterligere informasjon, ta kontakt med Evangeliesenteret på telefon 21 00 49 00 eller evangeliesenteret.no. Da har jeg fått Fredrik Lering Mirving og Svein Roar Simensen med meg her i studio. Velkommen. Takk. Takk. Jeg snakket i sted om nedtrapping av LAR-medisin, og at Evangeliesenteret er så heldig at vi har en sånn type tilbud. Men hvor er Brubakken hen? Hvor ligger det hen? Brubakken ligger i Telemark fylke, i Drangedal kommune, på et vakkert sted som heter Neslandsvatten. Det er cirka en halvtime unna Kragerø. Så det ligger veldig fint sted, landlig til, og masse vann med masse ørret i. Så det er jo fint. Ja, det er jo bra å være i gode omgivelser når man på en måte skal ta tak i livet. Det er jo veldig bra. Altså, legemiddelassistert rehabilitering, det er da medisiner som gis i stedet for narkotika, kan vi si, eller selve rusmidlet da. Hvorfor søker de som går på LAR til Brubakken for nedtrapping? Jo, det er fordi ofte så er det sånn at veldig mange, de har jo også et sidemisbruk. Og så er det også mange som føler seg litt bindt fordi de må gå på apoteket og ta den dosa hver dag. Og så tenker de... Det er jo sånn at forskning viser at det er veldig mange som begynner å få noen andre tanker. Og kanskje de har hørt om Evangeliesenteret også. Og det vi tror på, det er jo helt rusfrihet. Og at det faktisk er mulig, da, som vi opplever i Evangeliesenteret. Så da ringer de, og så vi snakker litt med dem og hører litt om... hvordan det ligger, og så høre på den. For det er jo en forutsetning at hvis de skal trappes ut av LAR-medisiner, at også motivasjonen ligger der på helt rusfrihet også. Så da får vi en god prat med dem, og så er det Svein Roar som er inntaksansvarlig leder der nå. Så drøfter vi litt med dem som ringer til oss. Da. Så jeg tror de begynner å bli litt lei at de ser at det går i den samme tralten med LAR-medisiner og kanskje litt sidemisbruk. Så hvis de har hørt om Evangeliesenteret, så kan vi faktisk tilby LAR-nedtrapping over tid. Og når man kommer ned, så kan man fortsette for eksempel over til andre evangeliesenter, og kanskje begynne på skole, bibelskole eller videregående skole, ja, og sånne ting. Men når myndighetene sier at når man liksom er over på LAR-medisin, så er det noen da fagfolk som sier at da er du rusfri, på en måte. Altså, da har du løst litt av problemet. Mm. Dere har jo begge en bakgrunn med rusavhengighet. Svein Roar, betraktet du deg selv, for du har jo faktisk vært i LAR. Opplevde du deg rusfri når du gikk med medisiner? Nei, altså, man gjør ikke det. Jeg tror at tanken til staten da, er det at du kan komme og få det på apoteket i stedet for å gå og slite gatelangs. Mens altså, rusbehovet er jo derfor det. Det forsvinner jo ikke.
Og det er jo ikke noen form for frihet heller, fordi at du blir bindet opp av medisinene. Ja. Hvis man ikke tar medisiner, så blir man sykere. Og rusmisbrukeren i deg blir jo ikke borte, så lenge man er med i LAR. Man lever i det samme miljøet, man holder på med de samme tingene, man er opptatt av de samme tingene. Og i tillegg da, så har i hvert fall jeg opplevd det at sidemisbruket ved å gå i LAR blir faktisk mye større. Og det ser vi blant de andre som vi tar inn, at sidemisbruket øker. Altså, de får et helt annet form for rusmisbruk da. Ja, altså, man skulle jo tro da at medisinene var tilstrekkelig til at man ikke skulle bli syk da, ikke sant? Altså, nå er jo fra 2004 i første rusreformen, også de som bruker narkotika er også blitt pasienter, og de er i sin avhengighet syke, akkurat som alkoholikerne og alkoholisme var, og er fortsatt. Men det at folk begynner å få et annet type, altså det behovet for rus utover medisinene, at det er der fortsatt, selv om man har medisiner. Ja, jeg har jobbet på Brubakken i 4 år nå, og jeg må si at det er veldig langt mellom, i hvert fall på dem som ringer inn til oss. I fjor så var det 33 henvendelser på Brubakken Evangeliesenter om folk som ble tatt opp til vurdering om vi kunne ta dem inn og litt sånn. Og det er langt mellom hver enkelt av dem som bare bruker LAR-medisin og ikke har noe sidemisbruk da. Så det er jo litt... Ja, for innledningsvis så vet jeg jo på en måte at man gjorde noen spredte forsøk, og så fikk man et antall mennesker som skulle prøve LAR-medisin, og så når det gikk bra så utvidet man stadig vekk. Og tanken her innledningsvis var jo at man kun skulle bruke medisiner. Hvis du hadde sidemisbruk, så ble du tatt av LAR. Og på et eller annet tidspunkt så ble det gitt opp. Og så fikk man gå på LAR hvis man hadde medisinbruk på siden likevel. Og så var det sånn at de som var under 22, så vidt unge mennesker, de skulle heller ikke få LAR. Og nå er også det borte. Hvordan skal man tolke dette? Det virker som at man måtte fordrives fra skanse til skanse da, i dette her, og til slutt så liksom ja, så flyter, kan det virke som det flyter litt ut da, for å si det sånn. Ja, det gjør jo det. Fordi at, du vet, det er ikke bare, altså i dag så er det jo ikke bare de tyngste rusmisbrukerne som får det. Altså de letteste rusbrukerne får også, de som har holdt på å røyke litt asj og fisle litt i krokene. Og sånn at LAR bare øke grensene sine da, for det de tror er å hjelpe mennesker til å komme til å bli rusfri. Bare se det bare øke, bredden bare øker. LAR sier ja, kom igjen, kom til oss, så skal vi få et bedre liv. Kom her, her er det hjelp å få. Spis den pilla her en gang om dagen, så blir det bra. Og det er jo ikke sånn. Det er jo ikke sånn i hele tatt. Ja, nå skal vi ikke være udelt negative til heller, for det er sikkert noen i målgruppa, det er sikkert noen her som blir fanget opp, som kanskje klarer å komme seg opp på det sosiale livet, på utdannelse, på jobb og så videre, kanskje via at man for eksempel går på Subutex, som er et av disse produktene, medisiner man bruker, eller subuksjoner, eller hva det måtte være. Men for brorparten så virker det som om at ikke på en måte hele livskvaliteten blir så mye bedre. At man blir isolert, hører vi på en måte. At man på en måte får andre bivirkninger av denne medisinen også. Hva vet dere om erfaringene på det? Jeg ser jo i hvert fall utifra min opplevelse med det da. Ja, for du har vært i LAR. Jeg har vært med i LAR. Og LAR over mange år? Nesten åtte. Først en periode på 8 år. Og så hadde jeg en periode før det. Men i hvert fall min opplevelse, da, det som skjer når du begynner i LAR, er jo det at man blir stille, man blir innersluttet. Du blir mer nervøs. På en måte du isolerer deg. Fordi at
LAR-medisin, Subutexen, gjør noe med deg. Den forandrer noe i deg. Også det som vi bruker å si, det at du blir flat i følelseslivet. Alt, du blir likegyldig til alt. Det spiller ingen rolle med noen ting. Altså, ja. Det du sier er at medisinen har en annen virkning enn narkotikaen. Ja. Den gjør noe annet med deg. Den forandrer deg, helt klart. Påstanden er også at det er verre å gå av disse medisinene enn å gå rett av heroin, for eksempel. Heroin er jo dårlig noen dager, så er du jo ferdig med det, og så har du noen søvnløse netter etterpå. Mens LAR-medisiner er jo noe som fester seg mer i systemet, for å si det sånn, og i det psykiske, sånn at veien ut av LAR er mye hardere, for det at når du begynner i LAR, så skriver du jo under på at denne medisin må du gå på livet ut. Og det er jo ikke uten grunn at de gjør det. Sånn at når du da skal av Subutexen, så sitter jo den hardere i kroppen. Du blir dårligere over lang tid. Og når du har kommet deg av den abstinente delen, så får du plutselig tilbake hele følelseslivet som du ikke har hatt. Når du har gått på medisinene, så får du det om å håndteres det også. Fredrik, du har jo vært lengst på Brubakken og leder der nå. Mm. Når den fasen kommer at man måtte få ridd av seg de verste abstinensene, da. Og det her begynner å ta tak, som Svein Roar er inne på. Hvordan jobber man med det, da? Den første tiden de kommer inn, da, så det kan jo være litt abstinente, holdt på å si, fra det sidemisbruket når de kommer inn. Da. Så vi bruker også å bruke en måneds tid først, da, til litt kartlegging og stabilisering på den LAR-dosa de går på, og så at de skal bare få lov å være der og få senke skuldrene litt og sånn, da. Så vi får tatt en vurdering på dem, både fysisk og psykisk og sosialt, og så lage en, etter hvert en nedtrappingsplan, da, i samarbeid med klienten eller beboeren. Men også LAR, da, så vi legger veldig vekt på brukermedvirkning, da, så de er med å bestemme i samarbeid med oss. Da, ja, for det er ofte en fastlege eller et LAR-team i en kommune som man samarbeider med. Ja, stemmer. Nei, og så er det vel både daglig, og det som er fint på Brubakken, da, det er jo er at vi har sagt nå at de kan få lov å være der inn til et år. Og jeg tenker at i løpet av det året der, så er man igjennom en del prosesser, da, som må til for å kunne bli rusfri. Så da er det jo egentlig daglige samtaler og ukentlige samtaler og samarbeid med LAR, og noen ganger også se på andre behov, da, om det er at de trenger å snakke med psykiater eller noen andre, koble inn andre, da, for å også se hele mennesket. Man bruker jo også andre type helsetjenester ved siden av når det er tydelig behov for det. Ja, poliklinisk og sånt, tenkte jeg på. Og så tror jeg det at vi opplever så gode resultater, rett og slett ved at de har folk rundt seg hele tiden. For det å gå av LAR-medisiner alene, det tror jeg er veldig vanskelig. Men inn på Brubakken, der får vi inn motiverte folk, som er veldig viktig, og de drar i samme retning. Og så er det jo Evangeliesenteret, da, så altså det blir en del motivasjonssamtaler, og så det å observere helt fra morgenen til kveld, egentlig, så ser vi litt på tilstand, tar litt temperaturen på dem, for det er veldig viktig at de får med seg hodet i det der. Også når de tar den bestemmelsen og tar den siste biten, da, og da får de, så de opplever mestring, rett og slett, også i hele løpet, da, i nedtrappingsplanen. Veldig bra, veldig spennende å høre. Og du
se på. Kanskje LAR-medisin og alt dette er helt nytt for deg, eller kanskje du sitter der og er i LAR selv. Så skal du i hvert fall vite at det er en mulighet til å få hjelp hvis du opplever at dette er noe som du gjerne vil trappe ned og trappe ut av, så har Evangeliesenteret faktisk et sted hvor det kan skje. Vi er også kommet hit hvor du kan få lov til å gi din gave til Evangeliesenteret. Vi er jo så glad og samtidig så avhengig av alle som vil være med og be for oss og gi sin gave inn i arbeidet. Så da kommer VIPS-nummeret vårt, 27755, 27755, og sikkert også et kontonummer hvor du kan være med og gi gaven. Og mens du tenker på det og skulle gi, så skal du få en sang, og så kommer det sikkert et vitnesbyrd. Og så skal vi ses igjen øyeblikkelig og snakke mer med Fredrik og Svein Roar. Jeg så deg der i gråt og fortvilelse, der du vandret uten ham, svøpt i synd og skam. Til Lazarus, han kaller deg ut av graven og sier, kom og følg du meg. Livet har seiret, døden han overvant, slik at du, Lazarus, livet kan få. Livet har seiret, døden han overvant, slik at du, sorgen og når tvilen melder seg, kommer han og sier, ikke tvil, bare tro på meg. Han løser tvilens kledebånd og setter fri, slik han løste Lazarus og ga ham liv. For livet har seiret, døden han overvant, slik at du, Lazarus, livet kan få. Livet har seiret, døden han overvant, slik at du, Lazarus, livet kan få. Jeg kjenner deg slik som du er.
kjenne deg slik som du er. Slik som du er. Mitt namn är Lukas. Jag har gått här på Varna bibelskola i snart ett år. Och jag kom först till Österbo för att jag behövde hjälp med mitt rusproblem. Så när jag kom dit så hade jag väl egentligen ingen plan direkt annat än att jag ville ha någon form av hjälp. Och ja, jag är väldigt tacksam och glad att jag kom hit till Varna och får gå den här bibelskolan, för den är livsförvandlande och ger hopp. Framförallt hopp som jag kan vittna om. Om det är någon där ute eller som har problem med rus eller psykisk ohälsa också, som kanske sitter ihop med det, så kan jag anbefalla Evangeliecentret mycket kärlek, och det är väl det som är medicinen, tror jag. Vi avslutade förra prat med Fredrik och Sven Roar i det som sker på Brubakken när man är under nedtrapping av LAR. Medisiner, og det er det vi snakker om her, legemiddelassistert rehabilitering, og mennesker som vil gå ned i doser og helt til null, og ut av det, og kunne fortsette over i ordinær rehabilitering, og kanskje også begynne på skole, og få seg utdanning, og komme seg ut i samfunnet etter hvert, i en mye bedre situasjon enn da de kom inn. Da er vi litt mer over på hva er det som hjelper, altså når man tar bort rus, man tar bort medisiner, man har liksom ingenting av dette her som man tidligere brukte da, for å holde seg frisk og for å holde livet gående. Når man er på Brubakken, hva er det man fyller på med? På Brubakken? Ja, hva er det man fyller på med? Det må jo bli et veldig tomrom. Altså, ikke har jeg rus, ikke har jeg medisiner, ikke har jeg noe av dette her som på en måte styrte livet mitt, som fylte dagen min og livet mitt. Plutselig så er det jeg er på vei ut av kroppen, ut av livet, på en måte. Jeg skal ned på null her. Hva er det det skal fylles opp med? Ja, da tenker jeg at det må fylles opp med litt daglige gjøremål, litt ADL-trening, Activities of Daily Living, at de får litt oppgaver. Og så blir det også litt forventning til dem, da, at de faktisk skriver under på en kontrakt der de er beboere på Evangeliesenter og ønsker å gjøre det som vi tror på, da. Og det er jo det å stå opp om morgenen, ta seg litt frokost, og også medisiner også, da, selvfølgelig. Og så har vi samlinger klokka 9 og klokka 19.30 på kvelden. Så da blir det forventet at de kommer på samling, og så er det litt arbeidsoppgaver etterpå. Og så er det middag og kanskje en liten hvil, men så har vi også laget et treningsprogram til dem, da. Så man orker på en måte litt fysisk aktivitet også etter hvert? Ja, de er veldig flinke, de vi har hatt nå det siste året, så der er det gåturer, og også en obligatorisk gåtur på mandag,
Og da får de lufta huene sine og blir gode, fine samtaler, og det blir spist litt pølse og brød og bål og kvikklunch og sånne ting. Da. Så da ofte da, så kommer de tilbake med nytt og frist mot. Og, ja. Så jeg tror også det med fysisk aktivitet er veldig viktig å ha noe å fylle dagen med. Da. Og så har vi også et treningsstudio nede i kjelleren. Da. Mm. Så. Og så har dere en idrettshall bortafor, skjønner jeg, et eller annet sted dere kan trene og holde på med ting. For vi har jo en kropp alle sammen. Den må jo holdes i orden. Vi har en sjel, den er jo viktig å få med seg. Og så har vi en ånd. Så jeg tenker at det må jo fylles opp noe ordentlig i et eller annet kar som er skapt til å fylles opp. Sven Roar, du smilte veldig da jeg stilte spørsmålet i sted. Hva fylte du opp med utenom daglig gjøremål, alle disse andre tingene som på en måte er, en, er et gode og en verdi i seg selv? Sånn, jeg er veldig glad i Jesus da. Veldig glad i han. Og jeg var jo på Brubakken som beboer, så jeg satt og plinga og spilte på gitaren og koset meg rett og slett bort. Satt og spilte gitar og drømte meg helt bort i ting. Og dette har jeg prøvd å ta med meg videre da, og gi til beboerne. Sitte og prate med dem, åndelige samtaler. Vi har herlige samlinger, vet du. Jeg må fortelle en ting, for det at mange mennesker kan tro det at hvis du er på LAR og sånt, så der når ikke Gud inn, liksom. De folka der, dem er sånn. De virker litt sløve. Ja. Ja. Og så var det en kveldssamling vi hadde der, og så var det en av gutterne som tok en sur gammel gitar, og det var så dårlig strenge på en tron at det låt helt... Men han spilte en herlig sang, og ånden falt, vet du. Det ble profetisk salvelse på Brubakken, og vi profiterte og prisa Herren. Og dette gir vi til gutterne, og dette er kjempeherlig. Og det ser vi at det virker. Det virker, altså. Fordi at under korona, også i fjor, under koronakrisen, når alle andre stengte dørene sine, så har jo vi i Evangeliesenteret, vi har egentlig, det vi har er jo Jesus. Og hjertet, et hjerte som har salvet Gud. Så vi dro da ut og hentet en gutt, midt under koronakrisen. Og han bare på veldig kort tid, trappa han ned, men han var sånn stille og rolig gutt, gjorde ikke så mye av seg, flink til å jobbe og stå på, men han satt og prisa Herren på sin måte, og i dag så får vi se han er frivillig arbeider på Østerbo, står på og holder på, og det er fint at vi kan få lov til å gi dem den åndelige maten, og så ser vi det at Jesus Kristus svikter ikke, for han har kommet for å sette mennesker i frihet og fylle alt i alle. Det er du et eksempel på. Det er også Fredrik et eksempel på. Fordi at det er jo et rammeverk av et liv. Vi må liksom leve her i denne verden. Men innholdet i bunnen av vårt menneske, det er kanskje det bærende og det viktigste. Altså man kan ha så mange rammer man vil, men hvis ikke man har noe bærende og noe kraftfullt i seg, så hjelper ikke disse rammene heller, for da er da siger livet sammen på et eller annet tidspunkt. Mm. Når opplevde du den totale forvandlingen, Fredrik? Nei, den totale forvandlingen, den skjedde siste gangen jeg tenkte jeg var på et inntakssenter. Det var vel i 2013, tror jeg. Og da tenkte jeg nå, men jeg bare hadde liksom gått bra et halvt år og et halvt år til, men mellom der så var det en liten sprekk, og det var ikke noe frihet, og det var liksom det samme gamle som hang igjen da. Og det siste som gjenstod med meg var kanskje litt med alkohol og sånn, og da tenkte jeg nå, ja, må jeg bare gi alt til Jesus, og så gikk jeg ned på kne, ja, og så ba jeg om nåde om den siste biten her, og kjære Jesus, nå må du ta den alkoholen vekk fra meg også. Og så begynte jeg
og fylle meg med ånden, sånn som han snakket om. Og, for vi er jo kalt da, til å ha samfunn med ham. Og det er vi i hvert fall kalt til. Ja, og samfunn med Jesus. Ja, og det var da det begynte å skje ting, da jeg begynte å lese ordet og be om kraft og styrke til, og frihet og ut fra rus. Ja, for her snakker vi jo om noe som er sterkere enn rus, og rus er jo sterkt. Ja. Bindingene rus gir er jo sterke. De binder jo mennesker totalt. Men så finnes det altså en kraft som er sterkere enn det, og som kan bryte et hvert bånd, og enhver lenke, enhver fangenskap, enhver isolasjon, enhver fornedrelse, altså i sin kraft. Og det evangeliet er en kraft. Amen. Til frelse, altså det å bli løst og fri. Og det å få et nytt innhold og et nytt liv. Ja. Det er jo grunn til å smile da, Sven Roar. Ja, visst. Ja. Jeg husker 2017, rett før jeg kom inn på Evangeliesenteret, så hadde jo Evangeliesenteret i Hokksund en sånn møtekampanje. Og da var det en venn av meg, en som heter Kjetil Sterrimørk, han kom og tok meg med på det møtet. Og jeg gikk jo på LAR, men jeg var så svimet, så jeg hadde glemt å hente medisinen min på noen dager. Og i pausa da, mellom møtet, så sier jeg til Kjetil at du, nå må du bare kjøre meg hjem, så jeg får hente medisinen, så klarer jeg ikke å være her. Og på den turen fra Hokksund til Mjøndalen, så husker jeg var så fortvilet, så sier jeg til Kjetil, jeg sitter så fast i subuteksten min, sa jeg til henne. Så husker jeg Kjetil sa noe som jeg aldri i mitt liv kommer til å glemme. Han er stille kar, han og at han sa, Sven Roar, Jesus har ikke problem med subuteksten, sa han. Og det tenkte jeg, det ble så sterkt for meg. Og et sånt håp, å kjenne det at uansett hvilken type rus man sitter fast i, så er ingenting et problem for Jesus, altså. Ingenting er et problem. Så det å slippe Jesus inn, det skaffer ikke mer problemer? Nei. Det er løsningen, kanskje, da? Jesus er løsningen. Ja. Det vil jeg helt sikkert. Da flytter jeg noe inn i deg som allerede har overbundet denne verden. Ja. Og fridd oss ut av mørkets makter og setter oss over inn i hans lys og hans sannhet. Men det er jo sånn, vi må jo snakke ærlig og sånt om livet. Altså, det er jo noen ganger til å gå gærent også. Man går gærent for opp til flere ganger. Altså, på en måte. Men vi har jo et uttrykk da, som heter «Ennå er det håp» i Evangeliesenteret. Ja. Hvorfor er det noe annet lugge mer for noen enn for andre? Og hva på en måte er vel nesten vanskelig å si hva og hvor og når det går gærent? Og derpå si det. Det er jo dette som på en måte forundrer oss litt. Grann, da. Hvorfor sitter ikke dette hos alle med en gang? Og hvorfor er det alltid en liksom vei å gå? Mm. Vet ikke hva dere tenker om det, men Nei, det er som du sier, det er ofte en vei å gå. Jeg tror også det at det gjelder å ta en beslutning, da, et oppgjør, ja, med det gamle livet. Og så snakket vi, jeg og Sven Roar og Pål André, om det litt i stad, det å bygge karakter. Ja. Starte helt i de små tingene, liksom. For vi vet jo hva som er løgnens far og løgn. Jeg tenker at begynne å tale sannhet i absolutt alle ting, tenker jeg. Mm. For løgn er jo også noe som følger med avhengighet. Ja, det å skjule, det å på en måte fortrenge, altså ikke bare selve rusingen, men alt det fører med seg. Ja. Alt det du må gjøre, alt det går ut over både deg selv og kanskje folk i nærheten av deg, så må du, det går ikke så lange tider før man liksom får løgn som en livsstil. Nei. Man blir jo veldig flink til å spille et skuespill, vet du, gjennom hele livet, for det er det man er, skuespiller, overfor seg selv og overfor samfunnet, for uansett hvor gærent og ille det er,
Hvordan går det? Nei, det går kjempebra. Uansett, bestandig liksom. Ja, men det sier alle folk. Ja, ja. Men så tenker jeg det at for oss å få bukt med dette problemet da, for å få bukt med rusproblemet, så trenger man å få lagt av seg den maska. Lagt av seg det skuespillet. Og få et sann... For Gud har jo gitt oss sannhetens belte om livet. Så når man har fått det, så må man også begynne å betale sannhet. Begynner man å tale sannhet, så begynner man å bli nøye i de små tingene, tenker jeg. Mm. Og vi som har vært rusmisbrukere, som har levd et veldig utpåliv, da, vi trenger å være strenge med oss selv. Hva vi kan tillate oss, hva vi kan holde på med. Og jeg tror når vi gjør det, så er vi med å bygge et fundament i livet. Mm. Vi bygger en karakter. Sant? Men du, jeg tenker på en måte, det gjelder egentlig alle mennesker, men det er bare det at du utfaller på, når man ikke klarer det, er så mye mer synlig når man har rusbakgrunn. Mm. Og det er klart at du kan stå liksom oppi det med begge bena som rusmusiker, og så skal du tegne et sånt annet type bilde og tro at omgivelsene ser det samme som deg, eller som du vil at de skal se. Da. Mm. Men kjempebra å ha et sted som Brubakken. Og for deg som ser på, kanskje dette ga deg noe. Et lite puff til å gjøre det. Komme deg ut av det du kjenner ikke er bra for deg, og som du gjerne vil ha endring på. Du som ikke hadde hørt så mye om LAR, kanskje du vet litt mer enn nå. Du som ikke kjente til Brubakken, du fikk mer kunnskap om hva som skjer der. Og vi er veldig takknemlige for at dere følger med på sendingene våre. Takk til deg som ga din gave til Evangeliesenteret i kveld, eller i dag. Og takk til Fredrik og Svein Roar fra Brubakken som jeg fikk prate med. Vi er tilbake om ikke så for lenge. Det går en uke mellom hver gang. Og da ses vi igjen med noen nye som vi skal få lov til å prate med. Ha det bra så lenge. Det står skrevet i ditt ord, du vil sette fanger fri. Og i ånden kan jeg høre deg si. Gi mitt navn til de som strever, jeg vil bygge opp igjen. Jeg løser og gir deg friheten. Er brødet ifra himmelen sendt hit ned til hjelp for oss. I oss selv så er vi intet, du må velsigne oss. For din kjærlighet gjør under, gir oss mer. Brødet ifra himmelen, sendt hit ned
til hjelp for oss. I oss selv så er vi intet. Du må velsigne oss, for din kjærlighet gjør under.